Hei, dette er Gunn-Rita. Jeg er den mest vinnende terrengsyklisten i verden, og alle titlene har jeg vunnet på Merida. Merida leverer sykler til eliten, men har også faktisk sykler til alle. I år er det OL i London, og da stiller jeg for Norge på en 29-tommer Merida Big 9 Team. Det finnes en Merida-sykkel som passer til deg også garantert. Sjekk merida.no. Merida, sykkel til alle.